Hei, i denne videoen skal jeg ta og gjøre noen bestemte integraler. Jeg skal starte med sinus til x, integral av den. Ok, hva er sinus til x da? Sinus er en funksjon som bukter seg opp og ned sånn. Opp og ned, opp og ned. Når x går bortover. Så det som egentlig foregår, det finner vi ut fra enhetssirkelen. Enhetssirkelen er en sirkel med 1 i radius. Og så har du tegnet inn et punkt med koordinater x og y. Og det punktet har da en y-komponent, altså y-verdien, er gitt av sinus til vinkelen. Sinus er jo motstående delt på hypotenus. Og siden hypotenusen er 1, så blir da sinus til theta eksakt lik y-verdien. Punktet. Og på samme måte så er kosinus til vinkelen lik x-verdien. Kosinus er da hosliggende delt på hypotenusen. Så fra sinusfunksjonen så får vi da y-verdien til dette punktet her som går rundt enhetssirkelen. Og så har vi vinkelen her, den vokser mot klokka. Og vinkelen er 0 i starten, og så går den opp til pi halve radianer på toppen. Og så går den ned igjen til hit, da har vi kommet til pi i vinkel, og så videre, så går vi hele veien tilbake, og da er det 2 pi. Og det er da målt i radianer da. Kanskje få på at det er radianer. Sånn, ok. Så da vet vi hva sinusfunksjonen egentlig beskriver. Den sier noe om y-verdien til dette punktet her, som går rundt sirkelen. Og siden punktet kan gå uendelig ganger rundt den sirkelen, så vil da sinusfunksjonen bare bukte seg uendelig ganger bortover. Men nå skal vi ta integralet fra 0 til pi på denne funksjonen her. Ok, så da ser vi fra sinus da, y-verdien. Den vokser i starten når punktet beveger seg oppover, så vokser y-verdien. Dermed så vokser sinus til vinkelen, eller sinus til x, vokser, og så får den et toppunkt. Toppunktet er her på toppen, hvor y'en er lik 1. Og så daler y'en nedover, og blir 0 her nede. Så når vi har fått vinkelen lik pi, så har vi 0 for sinus, og da krysser den x-aksen. Og så blir sinus til vinkelen negativ. For her nede så er det negative y-verdier. Dette er jo et koordinatsystem med pluss 1 på x-aksen der, og så minus 1 på x-aksen der. Så det vi skal finne er dette lille arealet her. Hva er dette arealet på denne bulken her? Da får vi integrere. Og da blir integralet minus kosinus til x fra 0 til pi. Husk at vi trenger ikke det konstante leddet, for det forsvinner uansett når det er bestemt integral. Minus cosinus x blir det når det er sinus til x. Sånn er det bare. Og det har noe med at cosinus er forskjøvet med pi halve. Sånn at cosinus synker i starten, mens sinus øker. Så sinus til x her er jo egentlig den deriverte til kosinusfunksjonen. Ja, men på grunn av kosinusfunksjonen synker i starten, så må vi sette på minustegnet for at dette skal bli riktig. Ja, matematikken får du heller se på og spørre internett om hvorfor det blir sånn. Men vi tar da funksjonsverdien med pi først, minus kosinus til pi, og så trekker vi fra minus kosinus til 0. Da får vi kosinus til pi. Kosinusverdien får vi fra x-verdien. Så når vi er her på pi, så er x-verdien minus 1. Så kosinus til pi er lik minus 1. Og sånn, minus 1. Da får vi minus minus, da får vi 1, og kosinus til 0, det er sånn.
kosinus til 0, den får vi når, herfra, når vinkelen er 0, så det er en hel. Så da får vi minus, da får vi 1, og så minus minus, da blir det pluss 1. Så svaret blir da 2. Så arealet på den bulken her, det er hele 2, faktisk. Ja, ok, det hadde man kanskje ikke gjettet. Skal vi ta og integrere en annen funksjon, som kanskje ikke er like komplisert å visualisere og forholde seg til som en sinus? La oss ta integralet fra minus 2 til 3 for denne funksjonen her. La oss ta x i andre minus 4. Hvorfor ikke? Og da får vi den omvendte deriverte av den her. Det må være en halv, en tredjedels x i tredje blir det. For hvis vi deriverer, så blir den treeren slå ihjel en tredjedel. Ok, så det må være sånn. Og så var det minus 4x minus 2 til 3. Og da setter vi inn hele uttrykket med da sluttverdi og minus uttrykket med startverdi. Så 1 over 3 ganger 3 oppe i tredje, minus 4 ganger 3, minus, pass på å ha parentes, ganger minus 2 oppe i tredje, minus 4 ganger minus 2. Og da får vi, det blir stort, 1 tredjedel ganger, ja det blir jo 3, altså ganger 9. Vi kan ta 3 i tredje og skrive den som 3 ganger 9. Jeg bare gjør det, for da vet jeg at disse kan forkortes. Minus 4 ganger 3, som er 12. Minus, og så kommer hele den parentesen. Da må vi holde tunga rett i munnen. 1 tredjedel ganger, ok, minus 2 oppe i tredje. Det er 2 ganger 2 ganger 2, som er 8, men du har minus 3 ganger, så dette blir oddet da. Det blir 1 tredjedel ganger minus 8. Og så legger vi til 8. Ok. Så disse forkortes. Og da har vi 9 minus 12 minus 8. Her blir det faktisk minus minus, så blir det pluss 8 tredjedeler minus 8. Og dette her ble en tredjedel her, så det orker jeg ikke ta i hodet. 9 minus 12 pluss 8 tredjedeler minus 8. Ja, kanskje jeg ikke gjør det med 8 tredjedeler. 8 delt på 3 minus 8. Da får jeg minus 8,33. Minus 8 og 1 tredjedel blir det. Så det er integralet av denne funksjonen. Jaså. Hvordan ser den funksjonen ut? Vi skal ha den fra minus 2 til 3. Skal vi se om vi har... kan bruke GeoGebra. Vi tar og skriver inn x opphøyd i annen. Minus 4. Ok, det er den funksjonen her. Og vi skal ha den fra minus 2 til 3, som er her. Så det er integralet, det er hele den der bulken her, og det blir et kjempestort negativt integral, altså areal, og så har vi den lille, nesten trekanten her, som motvirker. Så la oss si hva vi får da. Integral, start, slutt. Da tar vi funksjonen q, fra minus 2 til 3. Da får vi minus 8 og 1 tredjedel, akkurat som vi fant ut her. Og hvis vi skal bare ha notatene for oss, så går den ned som den grafen. Sånn, grafen ser sånn her ut cirka. Sånn. Så integralet er da dette arealet her. Sånn. Så det er, sånn kan man integrere bare på måfå.
Bare finn deg en funksjon. Finn deg en funksjon, og hva som helst, og så er det bare å sette på grenser, og så kan du derivere. Skulle du tatt sinus til x en gang til, fra, nå ble det litt tynn strek her, hva skjedde nå? Nå var det grå, ja. Vi tar integralet fra, ja, nå ble den grå en gang til. Integralet fra 0 til 2 pi. Var det ikke sånn at det var en hel pi, da var vi jo der, og dette her må da være 2 pi når vi går opp igjen. Så hva blir integralet av dette her? Det må jo bli 0, må det ikke det? Så det første integralet er jo positivt, eller arealet, og det andre arealet er negativt areal, så det må bli, de må slå hverandre ihjel. La oss se om det skjer. Sinus x dx, og så blir det minus cosinus dx fra 0 til 2 pi. Så minus cosinus til 2 pi, minus cosinus til 0. Minus cosinus til 2 pi, enhetssirkelen, viser at 2 pi er her borte, så cosinusverdien må da være 1. X'en er like 1 for cosinus til 2 pi. 2 pi er hele veien, så da står det minus 1. Og cosinus til 0, den er også 1. Der står det minus 1, så minus minus 1 blir da pluss 1. Så arealet blir selvfølgelig 0 til sammen, når det ene arealet er positivt, og det andre er negativt. Så, det var en kort video om bestemt integral.